Hei, vi nå kommet frem til det 13. programmet i serien Håp for fremtiden. Vi har kalt programmet nå for Vi samtaler med de døde. Opp gjennom tidene har tusener av mennesker enten blitt skremt ut av kirkene eller skremt inn i kirkene på grunn av forkynnelsen om evig pine og sjelens udødelighet. Mange predikant har farvelagt helvetes flammer på de grusomste måter. La meg lese fra Samuel Hopkins ord. At hvis pinen skulle opphøre for de ugudelige, så ville lykken for de frelste opphøre. Det høres jo helt vilt ut. La meg lese fra en annen. Og den slags ord. Noen har sagt at hvis man unnslapp ifra helvetes flammer og kom ned til denne jorda et litt øyeblikk, til det varmeste punktet som finnes her i denne verden, ja, så ville man fryse til is umiddelbart. Lille Robert sa til seg selv den gang at hvis Gud er slik, så hater jeg ham. Han ble en motstander til kirken på grunn av farens forkynnelse om evig pine. Han kunne blitt en stor forsvarer av den kristne tro hvis han bare hadde hørt om Guds kjærlighet. I dag så hvis Gud er slik at de som ikke blir frelst skal være i et evigvarende pinested, og pinen vil aldri slutte, ja, da velger jeg å se på Gud som like tyrannisk som Adolf Hitler. Men takk og pris, så har Bibelen helt andre ord om Gud. For Gud vil gjøre slutt på synd og syndere. Men synderne vil ikke slippe straff. Men selvfølgelig, så vil ikke denne straffen vare i all evighet. Det er mot Guds kjærlighet fullstendig. Det går jo også mot fornuften. La oss se litt ifra Bibelen om hvordan vi mennesker er skapt. Er det så at vi har en udødelig sjel i oss, som enda lever videre etter at vi dør, og som egentlig aldri opphører å eksistere? Jeg tror det var denne verdens første vranglære. Ja, la oss lese en tekst som er veldig viktig i denne anledning. I 1. Mosebok kapittel 2, vers 7, så står det: «Og Gud Herren dannet mennesket av jordens mull, og blåste livets ånd i hans nese, og mennesket ble til en levende sjel.» Her er det viktige prinsipper som blir grunnfestet. Mennesket består av jord, og så Guds ånd, livsgnisten. Og dette er en
Jo, det står i Salmenes bok, i salme 146, vers 4. Far og hans, altså menneskets ånd ut, så vender han tilbake til sin jord. På den samme dag er det forbi med hans tankes råd. Det stikk motsatte finner sted. For når mennesket dør, så farer ånden tilbake til Gud, og mennesket blir igjen støv eller jord. Vi kan illustrere det på følgende måte. Jord minus livsånde er lik et lik. Det er Bibelens formel. Vi ser at de forskjellige bibeloversettelsene gjør bildet mer nyansert, for i 1. Mosebok kapittel 2, vers 7, ifølge 1930-oversettelsen, så står det at mennesket det ble til en levende sjel, mens i 1978-oversettelsen så står det at mennesket ble til en levende skapning. Det hebraiske ordet som her i disse to norske bibeloversettelsene blir oversatt med sjel og skapning, er nefesh. Og dette ordet blir brukt mange hundre ganger i Det gamle testamentet. Det blir brukt for å beskrive mennesker og dyr. Men aldri blir dette ordet brukt for å beskrive en tilstand som er utenfor kroppen til det det skal beskrive. Derfor kan vi si at sjelens udødelighet, det er noe som ikke Det gamle testamentet lærer, og heller ikke det nye. Vi kan illustrere det ved når vi er et lik og er blitt skapt av jord, uten at livsånden har kommet i oss, så er vi bare livløse. Vi må komme i kontakt med Gud for å kunne få liv. Og først da blir vi et vesen, en sjel eller en skapning. Så jord pluss livsgnist eller livsånd er lik en sjel. En lyspære uten elektrisitet er livløs, kan ikke avgi lys, men en lyspære pluss elektrisitet blir lys. Gud hadde gitt klar beskjed om at menneskeparet kunne spise alle trærne som var i Edens hage, men ikke av treet som hadde frukter som ga kunnskap om godt og ondt. For når de spiste av dette treet, da skulle de visselig dø. Satan, han så sitt snitt til å så tvil om Guds ord. Derfor sier han til Eva, dere skal visselig ikke dø. Og Eva trodde disse ordene. Og det skulle bli dere skal visselig ikke dø. En setning som har gått sin seiersgang gjennom århundredenes løp i denne verden. Og i dag så er denne setningen så populær at den har blitt hjørnestenen i nesten enhver religion som finnes i denne verden. Hvordan kan man tro på reinkarnasjon uten å tro på sjelens udødelighet? Med andre ord, dere skal visselig ikke dø, for det er det sjelens udødelighet går ut på. At selv ikke Gud som skapte sjelen kan tilintetgjøre den, eller drepe den. Denne lære om sjelens udødelighet er selve hjørnesteinen i spiritismen.
Men jeg tror ikke det er disse slektningene man taler med. Det er Satan og de onde dæmoner som står bak dette. Det er en forferdelig forførelse som finner sted i spiritistiske kretser. Og det er kanskje det farligste noen kan belage seg inn på. Da kommer man i kontakt med åndeverdenen. Og man står i sterk fare for å bli besatt og lide forferdelig tap. Vi vet at denne lære om sjelens udødelighed er hjørnestenen. Ja, snart så finnes der flere bøker om de okkulte vitenskaper og fremmede religioner enn det finnes kristne bøker. Ja, det er derfor man er tvunget til å tro på evig pine. For hvis man tror på en himmel og et helvete, og samtidig tror på sjelens udødelighed, da må man nødvendigvis også tro at de som går fortapt til dette pinestedet, som Bibelen uttrykkelig taler om, da må man tro at når man går der, så skal man være der i all evighet. Så vi ser fruktene av å akseptere sjelens udødelighed er grusomme. Men la oss se hva Bibelen og det var en fornøyelse å dele noen skriftsteder i denne anledning. I Forkynneren, kapittel 9, versene 5 og 6 og vers 10, så står det: «De døde, de vet slett ingenting.» Stikk i strid med det spiritistene og de kristne som tror på sjelens udødelighed siger. Aldrig i evighet skal de få del i alt det som sker under solen. I dødsriket som du går til, her er det hverken arbeid eller plan, hverken kunnskap eller visdom. Nej, når mennesket dør, så går det til dødsriket. Og dødsriket, det er en voldsom sovesal. Man er totalt ubevisst. Man er akkurat som ikke eksisterende. Men en dag så skal Gud vekke oss opp ifra den tilstand, like som Jesus. Døden er netop søvnen. Men der er så mange vanskelige bibeltekster på dette område. Hva med den historien om Jesus på korset? Var det ikke så at Jesus lovet å ta med seg den ene røveren til paradiset den samme dagen? Er det ikke så at når vi dør, så går vi enten rett til paradiset, eller så går vi rett til helvetes flammer? Nei, slik er det ikke ifølge Guds ord. Og det at man tolker denne teksten om Jesus for i Lukas evangelium, hvor denne teksten er funnet i det 23. kapittel og 43. vers, så står det:
fleste vil opfatte dette til å bety at den samme dagen Jesus sa dette, skulle røveren være med ham i paradiset. Men når grunnteksten ble skrevet ned for 2000 år siden, så brukte man ikke komma og heller ikke punktum. Disse kommaene og punktumene, de er satt inn i vår Bibel i ettertid. Ja, versene og kapitlene har også kommet mange hundre år etter at Bibelen ble skrevet. Hvis vi bare forandrer på kommaet litt grann her, så skal vi se at betydningen blir helt annerledes. For da står det følgende. Han aksepterte heller ikke denne lære som går ut på at vi enten går direkte til paradis eller direkte til helvete når vi dør. La oss lese sammen hva denne reformator har å si på dette punkt. Så forblir vi i graven til Jesus kommer igjen. Og da skal han vekke oss opp til livet. I Johannes evangelium kapittel 5, vers 28 og vers 29, så sier Jesus, «Undre dere ikke over dette, for den time kommer, da alle de som er i gravene skal høre hans røst, og de skal gå ut.» De som har gjort godt til livets oppstandelse. De som har gjort ondt til dommens oppstandelse. Med andre ord, så er det to forskjellige oppstandelser. Det er en oppstandelse som bringer noen til paradiset, mens det er en annen oppstandelse som bringer de andre til dommen og fortapelsen, og pinestedet, og omsider, tilintetgjørelsen. Det er to forskjellige oppstandelser. Det må vi ha klart for oss. Jesus kommer snart igjen. Da skal de døde stå opp i et nytt legeme. De skal få udødelighetens gave. Det blir vidunderlig når vi alle skal forenes på den store dag. Hvilken gjensynsglede det blir. Det er det jeg ser frem til mer enn noe annet. I 1. Korintierbrevet, kapittel 15 og vers 51, 52 og 53, så står det, «Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles i et nu, i et øyeblikk, ved den siste basun. For basunen skal lyde, og de døde skal oppstå, uforgjengelige.» Den syndige naturen vi har og har bært rundt på i alle disse år, den skal bli lagt fra oss her på denne jorda. Ja, da skal vi få udødelighetens legeme. Da skal vi fullt ut få kjenne herlighet.
Men hva med de ugudelige? Hva med Satan når Jesus kommer igjen? Jo, i Bibelen står det at vi skal være sammen med Jesus i himmelen. Han skal ta oss til seg når han kommer. Og så skal vi være der han er. Og han kommer jo fra himmelen. Og vi skal være sammen med Jesus i himmelen i 1000 år. Mens de ugudelige, de blir ødelagt på denne jorda. Ja, la oss lese det som står i Johannes åpenbaring kapittel 20. For det er det kapittelet i Bibelen som på den beste måten beskriver denne tiden vi nå snakker om. Det står der i det femte verset. Men de andre døde, de ble ikke levende igjen før de 1000 år var til ende. Det vil si ved Jesu gjenkomst, så skal ikke de ugudelige vekkes opp ifra de døde. De forblir i graven, mens de andre, de dør. La oss lese videre. Og når de 1000 år er til ende, da skal Satan løses av sitt fengsel. Han har vært her alene med sine engler gjennom disse 1000 år. Han har ikke hatt noen å friste. For de gudfryktige, de er i himmelen sammen med Jesus. Mens de ugudelige, de sover søvnens dype rus. Så når de 1000 år er gått, da skal Satan løses av sitt fengsel. Ja, la meg lese det igjen, vers 7 og 8 og 9. Og når de 1000 år er til ende, skal Satan løses av sitt fengsel. Og han skal gå ut for å forføre de folk som bor ved jordens fire hjørner, Gog og Magog, for å samle dem til strid. Og deres tall er som havets sand. Og de drog opp over den hvide jord, og kringsatte de helliges leir, og den elskede stad, og ild falt ned fra himmelen og fortærte dem. Kan du se for deg dette uhyggelige drama som utfolder seg? Gud, Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, sammen med de hellige og alle englene i himmelen, de troner ned ifra himmelens salighet i det nye Jerusalem. Og så blir det nye Jerusalem Hvilket drama. La oss lese fra vers 12 til og med vers 15. Og jeg så de døde, både store og små. De sto foran tronen, og enhver ble dømt etter sine gjerninger. Så ble døden og dødsriket kastet i ildsjøen. Det er det samme som helvete. Og ildsjøen, det er den annen død. Og om noen ikke var skrevet inn i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Ja, Gud, han vil dømme alle de ugudelige. Enhver skal få igjen etter sine gjerninger. Og den siste som blir tilintetgjort, er Satan selv. For han vil det være vanskeligst av alle å erkjenne at Gud er rettferdig, at Gud er fullkommen kjærlig. Derfor er det han som vil bøye sine knær for Gud sist av alle, og han blir den siste som blir tilintetgjort. Gud kommer til å tilintetgjøre alle ugudelige etter de har fått sin straff. Det står det i Guds ord. Vi kan ikke benekte den pinestunden de skal gå igjennom. Da fornekter vi en vesentlig del av Guds rettferdighet, men pinen vil ikke vedvare i all evighet. Gud skal gjøre slutt på synden og synderne. For se, skriver Malakia i det fjerde kapittel og i det første verset. For se,
dagen kommer, brennende som en ovn, da skal alle overmodige og hver den som lever ugudelig være som halm, og dagen som kommer skal sette dem i brand, sier Herren, herskarenes Gud, så den ikke levner dem rot eller gren. Det er en sterk måte å forklare tilintetgjørelsen på. Gud vil rykke de ugudelige opp med rot. Det skal ikke levnes noe som helst. De skal være som støv under våre sko. Ja, Gud vil... Og så heter at denne jorda er renset fullstendig, så vil Gud skape en ny himmel og en ny jord. Kan du se for deg alle disse tingene som vil finne sted i fremtiden? Når Jesus kommer igjen, da vil de gudfryktige bli rykket opp i sky sammen med de gudfryktige som har dødd i tidligere tider. De vil bli vekket opp, og så vil de samlet gå opp til Jesus. Så skal de være i himmelen sammen med Jesus i 1000 år. Når Jesus kommer igjen annen gang, så vil de ugudelige bli drept og ødelagt gjennom de 7 siste plager. Og av hans brennende vrede som kommer og viser seg på skyen. De ugudelige som har dødd i tidligere tider, de vil forbli i graven. Og så vil Satan være alene her sammen med sine engler gjennom disse 1000 år på denne jorda. Han kan ikke friste noen. De gudfryktige er i himmelen. De ugudelige, de er døde. Ved enden av de 1000 år vil de ugudelige bli vekket opp ifra de døde. Og Guds barn vil sammen med Gud og englene komme ned ifra himmelen. Og så vil drama utspille seg. Og Gud vil dømme de ugudelige. Og så vil de omsider bli tilintetgjort. Dernest vil Gud brenne denne jorda. Og så skal han skape en ny himmel og en ny jord ifølge Guds løfter. Ja, der er trøst for oss. Der er også... Nei, de som er gudfryktige, de vil sove en stund, og så vil Jesus vekke dem opp. Ved hans annet komme, det står i 1. Tessalonikerbrevet, kapittel 4, vers 13, vi vil ikke at dere skal være uten kunnskap om dem som er sovnet inn i døden, for dere skal ikke sørge som de andre, de som er uten håp. Vi kan se fram til Jesu annet komme. Vi behøver ikke å sørge slik som verden sørger når våre nærmeste forlater oss. Heller ikke behøver vi å engstes over de ugudelige som forlater oss. For Gud, han vil aldri brenne og plage og pine dem i all evighet. Noen har vært brydd av det som står i Matteus evangelium kapittel 25 og vers 46. For der står det om de ugudelige, at disse skal gå bort til evig pine. Flere steder står det om en evig flamme. Det står om at de ugudelige skal pines fra evighet til evighet. Men da er det viktig for oss å forstå hva dette ordet pine er på gresk, og hva dette ordet evig er på gresk. For ofte så kan vi finne løsningen på problemtekster i Bibelen ved å sjekke inn i grunnteksten. Det står for eksempel generelt så kan vi si at 1978-oversettelsen er langt mer pålitelig når den beskriver de dødes tilstand og straffen og alt som har med det å gjøre, enn andre oversettelser i Norge.
her og ventet på bussen i en evighet. Og da mener vi jo ikke at vi har stått i mange milliarder år. Så det er nok noe tøyelig i dette begrepet for oss. Men hvis vi skal forstå dette uttrykket rett, så må vi la Bibelen gi noen eksempler på hvordan den bruker dette ordet evig. Og vi går til Esekiels tid. For i Esekiels bok, i det 46. kapittel og det 13. og 14. vers, så står det noe veldig interessant. Det står der: som brennoffer til Herren skal du hver dag ofre et årsgammelt lam uten lyte. Hver morgen skal du ofre det. Og som matoffer dertil skal du hver morgen ofre en sjettedel efa og en sjettedel hin olje til å være melet med. Til å vete melet med. Det er et matoffer for Herren, forskrifter som skal gjelde evig for all tid. Her blir ordet evig brukt på en noe eiendommelig måte. Så hvis man skal være helt konsekvent i sin argumentering, så burde man jo drive og ofre disse matoffrene, for det står at dette skulle vare til evig tid. Men selvfølgelig så vil man ikke tolke Bibelen slik på dette sted. En annen forklaring på hvordan evig kan bety noe annet enn bare evighet, er historien om Sodoma og Gomorra. For i 1. Mosebok så står det, i det 19. kapittel og det 24. og 25. vers, da lot Herren svovel og ild regne over Sodoma og Gomorra, ned fra Herren, fra himmelen. Geografisk, så de er totalt visket ut ifra geografien. Men legg merke til hva Judasbrevet skriver her i det 7. vers. Sodoma og Gomorra ligger der som et eksempel på straffen i en evig ild. Vi ser ikke noen ild gå opp eller ned over Sodoma i dette øyeblikk. Vi vet ikke engang hvor Sodoma befinner seg i denne verden. Vi kan se hvordan Bibelen forstår dette uttrykket evig. Evig ild i Bibelen er en beskrivelse på en ild som vil vedvare inntil det som skal brennes er brent opp. Da har ilden gjort sitt arbeide, og da vil den selvsagt ikke brenne mer. Slik er det at Guds ild vil brenne de ugudelige, helt til ikke der er flere ugudelige å brenne. I 2. Peters brev, kapittel 2, vers 6, begynner Sodoma og Gomorra, dømte han til ødeleggelse og la dem i aske. Han gjorde dem til et avskrekkende eksempel for dem som senere ville leve et ugudelig liv. Vi kan se at dette er beviser fra Guds ord om at dette begrepet evig, det kan brukes på mange forskjellige måter. Jeg vil i alle fall ikke tolke det dit hen at Gud brenner og piner og torturerer de ugudelige i all evighet. Nei, jeg vil ikke anklage Gud for å være en slik tyrann. I det 10. kapittel hos Matteus og det 28. verset, så han kan jo selvfølgelig også tilintetgjøre det han har lyst til å tilintetgjøre. Det står like frem i denne teksten at Jesus har makt til å ødelegge både sjel og legeme i helvete. I 1. Timoteus brevet, kapittel 6 og vers 16, så står det:
som bor i et lys som ingen kan komme til. Han som intet menneske har sett eller kan se, ham tilhører ære og evig makt. Amen. De som tror på sjelens udødelighet, de som tror at ikke engang Gud har makt til å tilintetgjøre sjelen, de fornekter det som står her. For de sier at vi mennesker, vi har udødeligheten naturlig i oss. Og det er stikk i strid med det som står her. For det er bare Gud i himmelen som alene har udødeligheten. I 1. Johannes brev, kapitel 5, og fra vers 11 til og med vers 13, så står det: og dette er vitnesbyrdet, at Gud har gitt oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen, han har livet. Den som ikke har Guds sønn, han har ikke livet. Dette har jeg skrevet til dere, for at dere skal vite at dere har evig liv, dere som tror på Guds sønns navn. Udødeligheten får vi som en gave, på betingelse at vi tar imot Jesus Kristus som vår personlige frelser. Jesus kom ned til dødens dal. Lyset kom til mørket. Jesus, han er kalt for livet. Og vi er egentlig dødens representanter i denne verden. Vi trenger dette livet for å kunne leve evig. Uten Jesus så har vi ikke evigheten. Med Jesus så har vi evigheten. Jesus, han er grunnlaget for livet. Og det er opplagt at ingen kan påberope seg å ha dette livet i seg selv på en naturlig måte. Nei, denne evigheten og dette livet er på betingelse. Hvis vi skal være helt konsekvente, så må vi si at de som tror på evig pine, de må også innrømme at hvis Jesus skulle bære syndernes straff, ja, så måtte han lide denne evige pinselen i helvete. Men Jesus, han led ikke en evig pine. Han var totalt uskyldig. Men selvfølgelig så skal ikke Jesus lide i all evighet for denne synden. For evig pine, det er en myte som mennesker har funnet på grunnlag av denne grusomme vranglære som går ut på at vi har en udødelig sjel. Nei, Jesus viste at det fantes ikke noen udødelig sjel når han hang der på korset. Sett din lit til Guds ord og til Jesus Kristus. Det står i Johannes åpenbaring kapittel 1, vers 18. Om den eneste som har livets nøkler, frykt ikke, sier Jesus. Jeg er den første og den siste og den levende, og jeg var død, og se, jeg er levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden og til dødsriket. Jesus kan gi de som er døde i Herren liv igjen, og han vil gi dem liv, et liv som vil vare i all evighet. Jesus er livets høvding, og vi må forene oss med ham hvis det skal være håp for oss. Han står opp ifra de døde for å bevise at han har makt over døden. La oss ikke gå i den ondes tjeneste og fortsette å anklage Gud for å være en tyrann. For det er det han er vist. De ugudelige må skal pines i all evighet, og pinen aldri skal opphøre. La oss sette vår lid til denne miskunnelige og nådige og barmhjertige Messias,
Jesus Kristus fra Nazaret, han som skapte denne verden, han som også forløste denne verden ved sitt første komme, da han gikk opp på Golgata 3 og bar vår straff på sitt legeme. Ja, når han kommer annen gang, så har han sin lønn med seg. Og den vil han gi sine barn. Og han vil ta dem til sitt rike. Og der skal vi glede oss. Og vi skal ha det godt sammen med Jesus. Og når kampen mellom godt og ondt omsider skal få sin siste fase avgjort, hvor Gud skal bli æret, og Jesus vinner den fulle seier, ja, da vil det bli sagt disse ord som står i Johannes åpenbaring kapittel 21 og vers 3 og vers 4. Og jeg hørte en høy røst fra tronen si: se, Guds bolig er hos menneskene, og han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem og være deres Gud. Og han skal tørke bort hver tåre av deres øyne, og døden skal ikke være mer, og ikke sorg, og ikke skrik, og ikke pine skal være mer, for de første ting er veket bort. La disse ord gå inn i ditt hjerte. La disse ord gjøre sitt underfulle verk i deg. Må Gud hjelpe oss, så vi kan nå frem til denne frelsens dag, da Jesus kommer og henter oss. Skal vi be? Far i himmelen, i Jesu navn så takker jeg deg inderlig for ditt ord. Jeg takker deg for livets høvding, Jesus Kristus, som kom ned til denne dødens dal med evigheten i sitt hjerte. Jeg ber deg, gode Gud, at vi må i kraft av forsoningens verk få lov til å starte på evigheten, vandre sammen med Jesus her i denne verden, og så også i den neste verden. Vi ber om det i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.